Så det var väldigt gott om tid att kunna komma i rummet in i mötessalen. Ja. Ja, det ska vi ber dig att klara att komma till saken så. Så jag sa till dig då. Men jag ska inte shit. Ja, så Och det är högt. Arren Jäckman kör börja bön. Och jag kommer äntligen långt fram och sen kör vi. Så drunch nu så gör vi. Han snaje värre och jävel. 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 Han snaje värre och jävel.
kommer Rekvan, här ber jag bön. Första Johannes brev, kapitel 1, vers 9, sier således: Jotta vi synder okkara han trofaster og rattviser, så han fyrirgever okkom syndnar og renser okkom fra atlare og rattviser. I så settende løtene her, så får vi da høyre vittnesbordar fra folk som kommet å kjenne Jesus Kristus som sin personlige herre og frelsere. Vi kommer eisen å høyre sang framførslå, og for å synge sanger sammen eisen i fela. At han hadde jeg vil bygge, så kommer vi til å synge noen sanger et rett, og så kommer Åsbjørg Hjelme å ha vittnesbord til okkara. Til Åsbjørg har vittnesbord, så får vi høre sang fra Joy Johannesen og Søljo Elter. Så det felaksanger, og så hører vi Daniel Åsa ha vittnesbord. Så kører vi det herfra. Leit dere til Herren. Heila god feir, takk for det at vi kunne møtes der. Takk for det at året ut i sannleggje, alt som det er. Takk for det som du har gjort for okkom, til at du har gitt i jøkken degen for okkar skuld. Så la seg hvert han som setter sitt alita til Herren, skal arve evigt liv. Be Herre at du skal være til teimen som skulle bære fram som vittnesbord, til teimen som skulle synja, til teimen som leie okken og låse en kjær. Be Herre for at du skal lete gjørst dere opp, så vi kunne høre til det som du har å si til dere her. Så vi kunne komme kjenne til bedre her. Så be om tog hele navnet. Amen. All
Kvör kan stäcka allvans gode Kvör kan stäcka allvans gode Kvör kan stäcka heimsins herra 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 Egen stäcka Vår god han leva Leva med jorda Som bröder vid vägen Och segrar vid vatten Välkomna jobba Herre Vår god och program Han löjd alldeles namn För i all hans musik Han böjd och program Där bortas vid och liv och mellan det bor Där bortas vid det Herre Måttar ljóset grät Morgonstjärnan dig Heimsens frälsare Vär fallin Och krosset blåer rann Han luive och gumban För lantja och förspann Där bråk Sover Guds mörskre lagt
Sinje halleluja. Lampe sier Sinje halleluja. Sinje halleluja. Sinje halleluja. Lampe sier Sinje halleluja. Sinje halleluja. Sinje halleluja. Lampe sier Ja, så får vi høre en litt spår fra Osbjørg Elm og 18 til fra Joy. Ja, så jeg solsang. Okej. Okej, så först börjar vi att säga att jag är glad för att kunna vittna att jag har en frälsta sal. Ta åt att skriva till mig så spurte jag om jag kunde döda sin ifrån min tur om bara Logos som jag varit där 22,5 månader. Så jag får bara läsa det upp som jag skriver till att 2,5 månader på 20 minuter det har varit sin ringt så hvis jag får döda också med någon tankar så vill jag bara även vi och vi vill resten av kvällen. Så är det bra. Ja. På en sista sommarferie börjar jag be för mina fruar. Jeg har siden jeg var nødt til 20 år gammel haft en drøm om å slippe ombord og lukkes håp. Men jeg sier vi god, om du ikke at jeg skal fære ombord, så vil du nødt til å gjøre meg pengene av omkring hårdt. Jeg at meg ikke be om pengene fra mamma og pappa, eller øre rundt om. Så av heimferene fra Parola i fjør, så ringte min telefon, og det var med fra Sumrefjellan som er svennført her. Og han spurte meg om jeg kunne være venner kommande året til Bestalin og til resten. Først sier jeg at jeg skulle huske om det. Hette mest at jeg ikke lenger kunne se meg selv, men at jeg likevel skulle være i klårlok noen dagen en gang. Da jeg var kommet hjem, følte jeg at Gud sier ved meg, og spør til å be meg om penger her hevde der. Jeg tok telefonen i hånden og ringte etter og sier at jeg tok av. Arbeid var en sikning for meg. Bøttene var simpelthen så fint. Jeg fikk mer enn bare pengene som jeg ber om. Han gav meg runder, og han gav meg god folk rundt om meg. Da vi ber god om oss, så gjør vi god om ofte det vi ber om, men ikke at han hårdt som vi vant det ofte. Og det meste er verilige. Han gav meg det som jeg ber om, og han gav meg det i overflå. Og det sier i Salme 23:5, Gjev herran om vedtun i hånd, lyde han, og han skal gjøre det. Ja, så til turen. Endelig kom jeg ombord, og den sangren som alltid hørt noen av meg, og som fyllte meg sinter var sangren Gjev, og herren skal lønne det her. Men da jeg fikk han flotten, hver jeg skulle arbeide, så sier han Angels, så mest at jeg skulle vaske ut for en halv mamma. Jeg husker vi mer lønnen som er fag for hette arbeidet, det var nok i himmelen. Jeg kan aldri få nægaske godt oppbyggende på skjøret vaska. Men sånn var det ikke. Altså, jeg fikk så redan ikke mer enn jeg kunne huske på skjøret, både andalige og praktisk.
Ommeldet som jeg fikk er det for land byrja såleis. She came on board not knowing how to clean. Og det var sannløsjen. Mamma har alltid ordnet tannparsten. Hetta var byrjan av min omlale, og Gud sette meg virkelig og mot vøykast punkt. Han sette meg i arbeidet som jeg følte meg vøykast og minst brukelig han til. Men søtten i omhalen stod at jeg var tann og fullført i arbeidet og ikke annet til det gjøre, og var en firmynd for sommeragenten. Og så hukser jeg, var det tog jeg var noe spesielt? Eller var det tog jeg tog til sølge vel av vaska? Nei, så slett ikke. Men Gud vendte mine vøykløk om til styrke. Tog jeg lette i hans hender. Om jeg har gjort et arbeid for mennesker, eller for løgjerne her som er vaskere, så har jeg aldri vært en firmynd i arbeidet. Jeg har sagt opp at han jeg var ikke for det er, og lette resten av røyngene være i mammas og hånden. Men Gud mekna jeg å lette meg njøte togene og gledes i arbeidet. Nå er jeg ikke stadigvæk ikke vaska, og ja, det var hardt. Men det var en hotter av lovprusa og tjena munnen herra. Og det beste stedet er bya og øysa så hjertet ut til herran ombord. Det var med man stod vid revn i haks og vaska i et vese eller så. Jeg har aldri bygd så nekv i min liv, og jeg har aldri ment mitt bønnerliv så nekv. Om Gud ikke sette meg et sted som angels, her som jeg ikke nøyte kvann det, eller at gjøre til oppgavene som han sette meg til, så har jeg ikke finnes lykkende jeg brosjur. Det hugsa jeg daglig, for det virkelig er forumbord. Og jeg tror ikke hvis jeg var i en arbeid som jeg har nått, hvis jeg bare kunne, jeg vet ikke, gjør saker som bare synes man stått litt for meg, at jeg hugsa hvor jeg var ombord. Jeg var ikke ombord for å tjene menneskene ombord, og jeg var ikke ombord for å bare skapa vinnerbånd, eller som onker kom ombord for å bare lære mal, eller så. Jeg var ombord for å tjene munnen herre. Og, ja. Ja, hva var her? Ja, og jeg lærte meg tålsevn. Jeg lærte at ofte er han benkende, irriterende gentan som er åtålen til vesen er klar. Da vi vasket til allmenne vesene, så var det ofte, så stångt vi ofte horner, og så var det så bukte folkene som alltid benket, og når det li, og man var jævlig irriteret. Men ofte så er det han gentan som benker og råper og skiljer ikke hvor at jeg ikke bare kunne gjøre show der, ja. Jeg vil slippe inn, og jeg vil vite atlan Guds for meg. Jeg halte jeg var hva det skal, men så løyer Gud med typisk noen annen ved. Men hvor? Jo, til Gud ser det store bøylede. Han vet at trenger til å vaskes, og det teker tog. Og jeg vil nødt å bøye til vesner vaske til affæren. Og det var en tanke som fylte nek for min høtte var. Jeg vasker omater, samme sted. Det blir altså ikke vi å være stort litt. Hvor kunne folk ikke bare takke seg sammen, vaske etter. Vi har syntes mer rønnelig enn et eller annet, så visste jeg bare fra å vaske, sovnstød, omater. Men så slår det med at ofte så fettelig jeg atter som synder, men god greier aldri når man rundt som et hjørste. Han gjør det vi gleder hver for å komme til hans ære, og han stender alltid ved åpne ørmen. Første Johannes brev 8:9 sier, «Gjøtta vi synder okkara, er han trofaster og rettviser, så han fyrtjer okkon syndene, og renser okkon fra alle øretviser. Og Herren vær trofaster. Alt de bønersværene jeg fikk ombord, hvordan han vervet med affærene, bæg til og fra skipene, hvordan jeg sa god virka, bæg jøkne med og øtlundan om med, og hvordan han bare sikna med vi øtlund som var rundan om med, og jeg opplevde kvønde. Når jeg vil huksa nekv om, bæg med jeg var ombord og siden jeg kom hjem, hvordan kunne folk ikke trykva god. Selv om det var hørst om han, atter og atter. At han har alt han har gjort for deg, og det var hørst om alt som han har gjort for deg, så trykva det stadig ikke. Jonathan Edwards sier det således, there's a difference between having a rational judgment that honey is sweet and having a sense of its sweetness. Så om du trøster Herren, men hever hørst, om du ikke trøster Herren, men hever hørst om han, omater, tæt imot honom, og let han seg kærlighet elska tikkun, mersk han,
og som Salmer 4 nødje sier, smakke og suttje at Herren gåer. Og da du har smakka hvor så gåer god så vant jeg at du sitter ved samme spørninger som jeg. Hvor trykker det ikke på god? Vi lesner jo bøn og fotlen alle det god, og at lære han bedre kjenne dagliga, så fer god å brøyde tutt liv, og tøyne hoksjoner på ditt liv. Og du hever en vin ved tøyne li, kvann det resten av livet. Kom til Herren. Hej. Ja, jeg og Sølja, vi gjør et lære til en solm, eller en sang. Og så derfor synes jeg vi det kom i kveld. Så myrskur der aldrig en nåt så lang at han sa som er Jesus lod du jeg finner kan en sång aldrig bodde slug sorg men i ord aldrig tænkt du så at Jesus med bed ui jødnum han som så elskar signar Jesus han hjärsta när leje en sång som ber frelse ber styrke och ber mod han hjärsta när leje en sång tan med sorg ej slug sorg slug trångt og mig som jeg kan til krossen bære og finne syndar så sorgen och jag vill det så längt av liv att det blåa han fullt kan frälsa att god han älskar dig du signar Jesus han hjärsta när leje en sång som ber fra sig bäst i stjälp
Takk for det, dit. Ja, Arne, får ha en vissbord fra Daniel også, så synes jeg vi tvärsanch. Ja, back on resten upp.
Ja, det är en sista version av det. Kristus heldur fast, frälsning herjar modes väg, han heldur fast. Och skea att väja bort, känner kvarja last, och i hjärsta fyllt av sorg, han heldur fast. Han heldur fast, han heldur fast, ty min vinor älskar mig. Han heldur fast. Följe Gud sin frälste Kristus heldur fast, Kimstein søgn han bærer han heldur fast. Brøsta bak sitt fjölgar han, ut i kjenta stad, du kjentur i blåen land, han heldur fast. Han heldur fast, han heldur fast, ty min vinor älskar mig. Han heldur fast, han heldur fast, han heldur fast, ty min vinor älskar mig. Han heldur fast. Herren med sitt liv han gav, Kristus heldur fast, utstriga mot skuldar brev, han heldur fast. Trestur finnes som en sel, gengi honom last, kom in heim han suttja sel, urstur bein min last. Han heldur fast, han heldur fast, ty min vinor älskar mig. Han heldur fast, han heldur fast, han heldur fast, ty min vinor älskar mig. Han heldur fast. Gör så väl där, ja. Hallo. Jag är Daniel. Jag ska börja med att säga att jag var spurd om att hålla vid spår. Och jag tar inte ett la och så jag säger faktiskt nej först för. Det har inte spurd med. Men så säger så kommer en sån spurd med om mig och att nej nu.
Sen spurte en sång med om at jeg vil ha vitspor, og jeg sier så vi han at jeg sagt nei, men jeg skulle huske om det, så jeg får hjem huske om det, men jeg torser jeg tømter eller så jeg vet ikke, ja, så sen så husker jeg om at jeg skulle be her for det. Så skrev jeg et sånger natter og spurte meg hva Sverige var, om jeg tømte eller ikke. Så jeg sier vi han, hva skal jeg svære der i morgen? Så den natten så ber jeg, og så akkurat 5 sekunder gjennom bønene, så følte jeg beina veien, sjøen skulle jeg vittne om min herre og frelsere. Og ja, det har svalt jeg gjøre nå. Jeg kan si at jeg oppvaksen tryggende hjemme, og det er en stor sikning av det, at ha tryggende foreldre og hørst om sin frelsere, så man var helt løydelig eller så. Men jeg husker ikke ikke om det at jeg var løydelig, altså jeg hørte jo om, altså jeg tror på Gud, så ikke med minst, men at det er, men jeg husker ikke om det, altså hvis jeg Jesus elsker meg, og han død for mine synder, og Gud har skapt meg og heimen, og ikke alltid for at han hvis jeg vil til oss for det, men jeg husker ikke mer om det. For når jeg er så 14-15 år gammel, da jeg er treftet av flere før, så husker jeg som man börjar lese og be mer, og så det til at jeg hadde ikke avgjør når jeg fylte seg god da jeg var 14 år gammel, og det er ikke alltid innskjellet vel, og det er ofte godt å vite til at ja, selv om hvordan man synder kvann det, så synder gjerne, jeg synder kvann det, og godt å vite at lukka mye hvordan ofte jeg vender gode bætje, så synder han alltid ved åpne ørmen. Og ja, jeg husker jeg disse 3 skriftstø. Ja, det første til Efesos brev kapittel 2, vers 8-9. Ja, det gjør så det. Til han er det frelst, for trygg, og det er ikke at det kan sjølve, det er gav av Guds. Ikke av verskom, for at ånd skal råse seg. Og den neste skrift er til Johannes kapittel 5, vers 24. Det var så løs. Sannelig sier tikkum, han som høyrer året mot og tror honom og sender meg, hever evet liv og kommer ikke til dom, men i ferdig i rom fra deg til liv. Og 3 skriftet er til Rombrevet kapittel 2, vers 9-12. Det er nok så kjent skriftet. Det er sikkert hørst av i flere vittnesbord for kjørt. Det er jo så leis. Tog om du i munnen og gjør Jesus som Herre, og trus til hjertan er god resten opp fra henne deg, så skal du være frelstor. Tog hjertan og tror en til rettvise, og vi munnen og gjør en til frelse. Og ikke at nægers inn her skal være ut og frelster. At nægers skal være ut og ikke kjenne Herren Jesus. Og jeg vil gjerne ikke at jeg kunne til at hvis jeg ikke kjenner Jesus eller er fern fra hon atras, til det finnes ikke frelsene, men til det er som til det var ikke haft noe særlig godt samband via han lenge tog i lokser, så man er velkommen at ta seg omkring onda, og kanskje de videre sykende. Og det er godt for jeg til å gjøre ta seg med, man er velkommen til det. Men det skal bare vite til at det er den største avgjøren til skulle teke, og den beste avgjøren til teke til at teke mot Jesus og fylle honom. Ja, jeg har ikke mer å si, men yes, takk for. Amen. Takk for det, Daniel. Ja, så er det enda, så synes jeg vi når jeg får sanns. Og så kommer
kommer jag kunna ända möt. Så ja, välkommen att resa upp. Ta för sankren till här chat här. Sorry. Time
Tu min kärleike, tu min lysande, tu mitt liv, mitt allt, och jävlar jag vill, och jävlar jag Så tvär det så sannsyn er sin kvöld til det handler om Golgata og ja, det som Jesus gjør det krossen for okken og det er styrt her alltid der samfunnsmøter at til flere boende bådskapen ut som vi har nevnt alt kvöld at Jesus han kom skapt heimen og alt han kom han valgte å se det så lågt han kom om han gjør det til okken at dodja for okken og livet løse av okken så sa vi bare vi tycker han kunde vara frälst. Och det var inte annat som just inte gå verk eller något sådär. Det bara vi tycker han att jag skulle ut Jesus skulle inte vara frälst och livet där så har vi honom bära ner i hjörnet och eisne
i himlen. Så ja, det är bara sant att handla om krossen som det som Jesus gör krossen för oss. Som du bär är mannons vidgen bär du en god förfrat här säger stundan tog trono sonur Guds vi tar när krono hever goldia la heimsin skuld och du naje större än når kontot god till naje hon buiser mig vid mot I know fattande prus kosta it här god till naje lov tu gavst du valt att frälsa mig du store kärleke han tålde dig svär vill den krossens värske dina livsins krono mer att vinna nej tog i mer så du är tut och tu naje hon buiser mig vid mot I know fattande prus kosta it där och tu naje lov chame och tu Jesus haft mig vid till en kross här en kälda flöjer som fra syndar ensam är sorg och pöjn och gröjer här vid krossen kälvande du och Herren fanns med här
sinnum nu Lanchast vi og boja Brått og i skøy noen kjemmer du Kjøtt som til løya Rosurin, rosurin At moi næra mere Tiden tær og Synger i Jekvann, enda. Allt fær allt til sin enda. Men ta allt det av, så er det ett som sendt etter til Jesus Kristus. Her har vi ikke øyne jeg å si, at han har testet nå, så er oppe i hos til Ragnhild Andreasen. Så her er det velkommen til å fære for boi. Bor å være gått til 32. Og jeg skal helst si at de skulle inn i overhattene. Ikke nere under, så her er bygget andre grunner. De skulle oppha i overhattene. Det som kom fram i kveld til å være øyla greit. Jeg ønsker at jeg har feil av at jeg frelser fast ikke under nøkken over navnet enn av Jesus Kristus. Du er styr i kveld, du er ikke fri til noe sal, så vil jeg endelig heita til om at jeg kan stå i kveld. Ikke lade det boja til i morgen, til du vet ikke om du eier deg i morgen, for jeg ser det på handamaten. Du eier deg i det. Du vet ikke om du vaknar i morgen. Møterøyen heldur av fram i morgen. Morgen kl. 11 og i Ebenezer er morgenmøte. Her er det mer enn velkommen om det orsker opp. Råkner ikke vi at det blir også øyne nekva som fer i sangtølgen i kveld. Og annars er det velkommen til det møtet som er her i høttene i morgen. Det kunne kanna selv av Facebook når det er. La oss kunne enda i bønn. Heila gode ferier, takk for det som er kommet fram i kveld, at Jesus Kristus frelser for tapta syndere. At frelser er å finne i sånne tøyene som har gjort alt for åkken her. Jeg takker for tøyene trofast, jeg vet at jeg har kunnet sana seg i høttene, sana som årtøyt, og sana som tannsannleikene som ber av øtlom. Her er jeg for det som folk i høttene, at nå tar vi får kvart til søkt, at du er tjatt dem om, og du anser vel etter dem her.
vil takke deg for alt det som bor fram i kveld, og bare ikke bare at sette resten av kvelden i tøyne henter, i tøyne heilige navnet. Amen.